Vi kommer oss viktig skritt videre i dag. Å innføre etterforskningsplikt, det er positivt. At meldeplikten i forskrift av legers melding til politiet om unaturlige dødsfall vil bli skjerpet, er også bra. Og det innebærer at alle funn som kan bidra til å oppklare dødsårsaken, skal utleveres til politiet. Høyre støtter det, og er en del av de enstemmige merknadene. Jeg gjør oppmerksom på at det også her er en liten inkurie, nemlig på side 2, at vi ikke er med på der forslaget fremmes, men det ligger inne i komitéinnstillingen, så vidt jeg får med meg. Saksordfører og representanten for Arbeiderpartiet har redegjort på en god måte, og jeg synes vi har hatt et godt samarbeid i komiteen og i korridorer overalt i forhold til å samarbeide om noe vi alle egentlig er enige om. Og jeg oppfatter det nå sånn at alle partier på Stortinget vil sette alle kluter til for i neste omgang å få gjennomført en ordning med obligatorisk dødsstedsundersøkelse. Behovet for en gjennomgang av praksis i andre land ønskes også av en enstemmig komité. Jeg skal si noe om det som vi utfordrer på. Vi mener fra Høyres side at det er uklokt at flertallet nå eksplisitt tar stilling til at obligatorisk dødsstedsundersøkelse er i strid med Grunnlovens paragraf 102 på bakgrunn av Lovavdelingens uttalelse. Stortingets eksplisitte tolkning av Grunnloven tillegges jo naturlig nok vekt, tradisjonelt av for eksempel Høyesterett. Hvorvidt en merknad til et Dokument 8-forslag er så eksplisitt, kan det selvfølgelig være delte meninger om. Men vi er bekymret for at flertallet med dette i realiteten begrenser det handlingsrommet som regjeringen trenger i forhold til å fremme forslag om obligatorisk dødsstedsundersøkelse senere. I tillegg så oppfatter vi det som lite forpliktende at Stortinget skal, sitat, orienteres på egnet måte. En orientering vet vi kan være så mangt og kan skje når som helst, og gir ikke nødvendigvis Stortinget det vurderingsgrunnlaget som Stortinget trenger. Jeg tar derfor opp Høyres mindretallsforslag. Hvis dette mindretallsforslaget i løpet av debatten ikke får tilstrekkelig støtte, så vil Høyre stemme subsidiært for flertallets forslag, men vil da altså ikke bygge på det premiss at forholdet til Grunnloven er avklart på bakgrunn av uttalelsen fra Lovavdelingen. En slik uttalelse kan ikke og bør ikke binde Stortinget, og er kun uttrykk for et tolkningsresultat basert på gjeldende rett, mens Stortinget skal skape rett. Høyre ber derfor regjeringen om å undersøke hvordan ordningen med dødsstedsundersøkelse organiseres i andre land, herunder forholdet til EMK, og senest i løpet av første halvdel av 2011 fremlegge vurdering og egen sak for Stortinget om dette. I det videre arbeidet så tar Høyre det for gitt at regjeringen legger til grunn FNs barnekonvensjon, dennes artikkel 6 om rett til liv og overlevelse, artikkel 19 som pålegger statene å iverksette alle egnede tiltak for å beskytte barnet mot alle former for psykisk vold, skade og mishandling. Og det ligger også i denne artikkelen en plikt til å iverksette tiltak som kan forebygge vold og mishandling, i tillegg til tiltak om rapportering og synliggjøring av vold og mishandling. Det kan selvfølgelig hevdes at det ikke er noe forebyggende elementer i en dødsstedsundersøkelse så lenge barnet allerede er dødt, men det argumentet det kan ikke brukes om det for eksempel er søsken til avdøde barn. I alle fall så må det foretas for andre barn i familien. Det er også verdt å merke seg at FNs komité for barns rettigheter i sine konkluderende merknader til Norge i 2005 sa at den beklaget mangelen på statistiske opplysninger for barn som har vært utsatt for vold. Dødsstedsundersøkelser mener vi alle kan fastsette dødsårsak som kan bidra til å oppfylle denne komiteens anbefalinger. Avslutningsvis, det var sagt her at kloke menn tenkte kloke ting i 1814. Det var noen få kloke menn som hadde reflekterte tanker, og som var premissleverandører på Eidsvoll. Jeg tror det har vært flere gode premissleverandører når det gjaldt EMK, selv om kanskje enkelte legger mer inn i EMK enn godt vær i et moderne samfunn. Men når det gjelder vurderingen av EMK, så er det verdt å legge merke til, for eksempel når det gjelder datalagringsdirektivet, så har altså ulike nasjonalstater vidt forskjellig oppfatning av hva EMK egentlig sier. Og da håper jeg at man i den gjennomgang som regjeringen skal foreta, at man ikke foretar bare nasjonale vurderinger av EMK. Det gjør man selvfølgelig ikke, man ser på praksis og ser på andre land, men at man har et åpent blikk på at EMK også gir visse skjønnsmarginer, som jeg ikke er helt sikker på at Lovavdelingen la vekt på, da den fattet sin opprinnelige tolkningsuttalelse, og ikke minst siden Lovavdelingen ikke har vurdert det forhold at Storbritannia har altså obligatorisk dødsstedsundersøkelse.